Ja, da sier vi velkommen til høstens første bibelstudie. Og jeg vil slutte meg til sangforfatteren og gjøre min sjel hvit som nyfallen snø. Det er den lengselen som enhver troende må ha i sitt hjerte og bli mer og mer lik Herren Jesus i hellighet og livsførsel og karakter. Han har gjort et fullkomment verk. Ja, vi er ren og rettferdig, himmelen verdig. Det er vår status. Men så vet vi hvordan det er. Vi glipper i så mangt. Og helliggjørelsen, den er et pågående verk som Herren ved sin ånd og sitt ord gjør i vårt liv. Nå ser du på transparangen at vi skal ta for oss et nokså forunderlig tema i kveld. Jeg var på en forretning ganske nylig, og da solgte de forskjellig honning ifra ulike, ja, ikke sant, du har blomsterhonning, du har lynghonning, og det var et voldsomt utvalg. Men Jon Erling bet seg merke i en honning. Der sto det på et glass akasiehonning, sto det. Sannsynligvis hadde biene samlet nektar ifra akasietre. Jeg smakte ikke på den, men det må jeg gjøre. Jeg kan ikke dryge lenger med det, i alle fall ikke etter jeg har talt over det her. Men vi skal først slå opp i 2. Mosebok, det 25. kapittel. Og vi har jo dette temaet som samler oss i Guds hage. Og vi fant mange forskjellige træslag. Vi er på vandring i Herrens bed, eller skog om du vil, i faunaen, i Guds rike. Og nå kommer vi til en forunderlig ting. Og vi skal lese fra kapittel 25 i 2. Mosebok, fra vers 1. Herren talte til Moses og sa: «Si til Israels barn at de skal komme med en gave til meg. Fra hver mann som har hjertelag til det, skal dere ta imot gaven til meg. Og dette er en gave dere skal ta imot av dem: gull og sølv og kobber, og blå og purpurrød og karmosinrød ull, og fint lin og geitehår, og rødfargede værskinn og takaskinn og akasietre. Olje til lysestaken, krydder til salvingsoljen og til den velluktende røkelsen. Onyxsteiner og andre edelsteiner til å sette på efoden og brystduken.» Det er da klesdrakten til ypperste presten. «La dem bygge en helligdom for meg, og jeg vil bo midt iblant dem. Tabernaklet og alt som hører til det, skal dere i alle måter lage etter det bildet jeg vil vise deg. De skal lage en ark av akasietre, 2,5 alen lang og 1/2 alen bred og 1/2 alen høy.» Det som Herren sa til Moses med de forskjellige materialene, er jo et studie hver for seg. Men så møtte vi i vers 10 at den aller viktigste bestanddelen i dette tabernaklet, som kalles for arken, der hvor paktens to lovtavler var gjemt, honningkrukka, eller mannakrukka, rettere sagt, og også
Arons stav. Det var tre bestanddeler som var gjemt i denne arken. Og oppå denne arken var det et lokk som ble kalt for nådestolen. Og det var utformet på en veldig kunstnerisk flott måte. Og så var det da oppå der to kjeruber som sto med vingene imot hverandre og med ansiktet ned imot arken. Så det var et veldig flott skue. Vi har vært på i Israel, i Timna Park, og sett denne reproduksjonen av dette tabernaklet. Det er veldig interessant. Men denne arken som sto i det aller helligste, var altså gjort av dette spesielle treslaget akasie. Og vi kan jo stille spørsmålet, hva er karakteristisk for dette treet? Nå tok jeg, som vi gjør i vår tid, moderne tid, og googlet det her. Og da kom det fram mange opplysninger. Der sto det at man regner med ca. 450 forskjellige akasietre. De som studerer Bibelen er jo særlig interessert i to arter. Nemlig akasia Seial og Acacia tortillis. Og vitenskapsmennene mener at det er antagelig disse to artene som er omtalt i Bibelen. Den største av disse to artene er Acacia tortillis. En tykk, svart bark dekker den harde, finfibrete, oransjebrune veden. Den dag i dag gjør akasietreets dype farge og naturlige motstandsdyktighet mot insekter at veden er ideell til møbler. Ja, selv om akasietreet er fullt av torner, har det hatt nyttige oppgaver. Vedens dype farge og store holdbarhet gjør den etterspurt. Opplysninger om at akasietreet ble brukt da tabernaklet ble reist, gjør dette treet enda mer verdifullt i våre øyne. For tabernaklet og utstyret til det var i bruk i ca. 500 år. Det var altså et spesielt holdbart treverk. Og så er jo da spørsmålet, på hvilken måte taler dette om Israel og om menigheten? Og det er jo det som er det interessante i vårt lille studie her i kveld. Vi fikk jo vite her ute fra opplysningene at denne akasien er altså en tornebusk. Og da tenkte jo jeg på hva Moses opplevde ute i ørkenen. Han opplevde jo det at Gud begynte å tale ut fra den brennende tornebusken. Husker du det? Og sannsynligvis var det en akasie. Det er jo veldig interessant. Vi leste også at den er spesielt holdbar som treslag og brukes ofte til møblement. Takk skal du ha. Ja.
Og ut i ørkenen, hvor dette tabernaklet sto, ikke sant? Så var det jo om å gjøre at det var holdbart. Blant annet for skadeinsekter. Det fortelles altså at det er spesielt holdbart imot angrep fra skadeinsekter. Og i dette så mener jeg at det ligger en dypere betydning. Men vi skal gå igjennom fakta først. Og ikke bare leser vi om dette treslaget i begynnelsen her av når de skulle lage dette tabernaklet. Men hvis du slår opp i kapittel 36, og det 20. verset for eksempel, vers 20, så står det: plankene til tabernaklet laget de av akasietre. Vi så de laget arken av akasietre. Men så selve tabernaklet, som bestod av to avdelinger, det hellige og det aller helligste, det laget de også av akasie. Og ser du på vers 31, så laget de tverrstenger av akasietre. Fem til plankene på den ene siden av tabernaklet, og på den andre, og på baksiden. Så laget de altså disse stengene som skulle holde det sammen. Det var også gjort av akasie. Så det var oppreiste stolper av akasie, og så var det dette som holdt de sammen av akasie. Det var holdbart, det var sterkt, og så fortelles det at det er et ganske lett treslag. Samtidig som det er sterkt, så veier det ikke så veldig mye heller. Vi kan jo ta oss bryderiet og gå til vers 36. Og de laget fire stolper av akasietre til forhenget. Du vet, det var forheng som skilte det hellige ifra det aller helligste. Det var også gjort av akasie. Og går vi til kapittel 37, vers 4, så laget han stenger av akasietre og kledde det med gull. Ja. Og vers 10, så laget han bordet, altså skuebrødsbordet, av akasietre. Så de forskjellige bestanddelen var gjort av akasietre og kledd med ulike metaller. Og så vers 11, 10 og 11 kan vi jo lese i sammenheng. Så laget han bord av akasietre, to alen langt og en alen bredt og alen høyt. Han kledde det med rent gull og laget en gullkrans på det rundt omkring. Ja, og så går vi til vers 15. Stengene laget han av akasietre og kledde med gull. Med dem skulle bordet bæres. Altså disse bærestengene. Det var også gjort av akasie. Og de knakk altså ikke. Men de var så sterke at de holdt når de bar dem fra punkt A til B. Du vet, det var jo sånn at når skyen løftet seg, så måtte de pakke sammen og så dra videre. Også når skyen stansa, så måtte de stoppe opp og pakke ut og reise tabernaklet igjen. Sånn var det under vandringen i ørkenen. Ja, så kan vi jo lese vers 25. Skal vi se. Så laget han røkofferaltere av akasietre. Ser du, det var også gjort av akasietre.
Og endelig vers 28, hva står der? Jo, stengene laget han av akasietre og kledde med gull. Så røk offeralteret, skuebrødsbordet og stengene som dette skulle bæres med, var gjort av akasie. Og så kan vi begynne å se litt nærmere på det her. Og da vil jeg jo si det på den måten, fra torner til helligdom. En tornebusk. Husker du hva som skjedde etter syndefallet? Ikke bare mennesket ble bedervet, men naturen, dyrerike, planterike, og jorden begynte å bære noe som heter torner og tisler etter syndefallet. Forferdelig. Grusomt. Og det er mange som irriterer seg over tisler. Du har det rett så det i hagen din. Og du må luke det bort. Og tornene stikker vi oss på. Det er ingen velsignelse. Torner og tisler. Det kom som et resultat etter syndefallet. Og er ikke det da litt forunderlig at dette som var resultatet av at synden kom inn i verden, at mennesket snublet så forferdelig, at dette treslaget, som er selve symbolet i naturen på en fallen menneskeslekt, det tar Gud. Hør du hva jeg sier? Det tar Gud tak i. Har du tenkt på det? Det er det han tar tak i. Og så får han det formet til noe som han vil bo i. For tabernaklet var jo huset. Altså, han sa det jo sånn, reis et tabernakel, for jeg vil bo midt iblant folket. Ja. Jeg synes det er en grensesprengende tanke, nemlig at Gud velger. Kunne han ikke ha valgt et annet treslag? En prydbusk? Nei, dette vanskelige med torner, altså, det velger han. Det er jo helt enormt. Og så kan du si, for å se det i forhold til Israel. Han valgte de ikke ut for at de var så ydmyk og så spesielt gode, og så videre, og så videre. Men hva sa han? Han sa at de var et hårdnakket folk. Det er liksom han går imot alle odds for å vise sin allmakt og sin seiersmakt og seierskraft. Og det er jo noe ut av den samme tanken som vi møter i Paulus' undervisning. Hva da? Jo, det som er liksom vanskelig i utgangspunktet, det former Gud til det kar han vil ha.
Og det lanserte jo Jesus på et tidlig tidspunkt, når du leser i Matteus 16. Hva sa han? Jo, Peter sa, du er Peter, og på denne klippet vil jeg bygge min menighet, og dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Det er dette hårde, vanskelige treslaget, akasien, som kan formes av mesterens hånd. Hvis vi ser litt nærmere på det. Et treslag som skulle anvendes til helligdommen, det var hårdt. Det taler om utholdenhet og motstandskraft. Og fører vi det over på Israelfolket, så var de i behov av utholdenhet og motstandskraft. Hvem har lidd mer enn dem? Men de holder ut. For at de forlater ikke Toraen. De har vært adspredt i diasporen i århundreder. Holdt fast på gudstjenesten så langt som det var mulig. De begynte under Esra og Nehemia, ikke sant? Da de kom til Babel. Rundt år 500 før Kristus. Ja. Så begynte de første synagoge gudstjenestene, sannsynligvis. De vil ikke forlate. De måtte vende seg til Gud igjen. Og så hadde Gud sin plan. Han ville føre dem tilbake. Og så vet du hvordan det var. Og så har generasjon etter generasjon gått. Og Herren har våket over sitt ord, våket over sitt folk og våket over sitt land. For han har valgt ut akasien. For det er holdbart. Det skulle tale om utholdenhet. Det er torner. Ja, det er litt vondt iblant. Men Herren var med. Israel var utvalgt for at Herren skulle vise sin kraft på dem. Mange forsøker å tilintetgjøre Israel. Men Herren har lovt at ingen av de våpen som blir smidd mot deg skal ha fremgang. Akasiens utholdenhet. Han blir ikke skadet. Selv om de sender sakte gåsøgne skadeinsekter imot dem for å prøve å skade dem. Vi har sett det nettopp. Det ene raketten etter den andre prøver å skytes imot dem. Og nå er det mobilisering som aldri før. Men Herren våker over dem. Ja. Det er holdbarhet i dette treslaget. Og så hvis vi ser på akasien i forhold til menigheten, for det er også et flott bilde på det, så siterte jeg. Jeg sier deg at du er Peter, og på denne klippen vil jeg bygge min menighet. Og dødsrikets porte skal ikke få makt over det. Djevelen har prøvd gang på gang å torpedere menigheten. Utrydde de kristne. Og vi kunne fortelle historie på historie. For eksempel hvis vi går tilbake til kommunisttiden i Sovjetunionen. Før glasnosttiden og alt det der. Jeg husker jo, vi leste den ene boka etter den andre. Om fortellinger fra denne tiden, fra undergrunnskirken i Sovjetunionen. Og vi hørte den ene beretningen mer gripende enn den andre.
av prøvelser og vanskeligheter. Og når det ble åpne grenser og Sovjetunionen og det kommunistiske systemet falt i grus, så fikk man jo komme inn og se og være med på møter. Og da var det så hunger iblant befolkningen generelt at det ble store vekkelser. Personlig var jeg og besøkte Ukraina og fikk se med egne øyne hva som foregikk der. Og fikk hilse på en gammel pastor som hette Kaminski, husker jeg. Han besøkte først vår menighet, og så fikk han lov til å besøke hans menighet etterpå. Han hadde suttet i 7 år. 7 år for sin tros skyld i et kommunistisk fengsel. Med tortur og forfølgelse. Han var virkelig preget av det. Men hans ånd var frisk. For hva opplevde de? De opplevde at den som har tatt sin tilflukt til Herren, ja, du kan skade mitt legeme. Du kan ta alt ifra meg. Men troen kan du ikke røve ifra meg. Og de var glad tross motstand. Forstå meg når jeg sier det. Det er fordi det er utholdenhet, holdbarhet i det verket som Herren har gjort og gjør i den enkelte. Det holder å tro på Jesus, selv i dødsskyggens dal, behøver jeg ikke frykte for ondt. Nei. Og det er det dette treet taler om, utholdenhet under vanskelige forhold. Det er en ørkenbusk vi snakker om her, som ikke frykter i tørre år. Salme 1, sant? Ja. Men har grønne blad. På tross av grå ørkensand. Og det er tørt i ørken. Men hør, noe som jeg ikke har sagt. Akasien vokser nedover med sine røtter. Det er ikke bare palmen som gjør, men det er akasien også. Og noen mener 30 meter. Andre har sagt opp til 80 meter. Vokser den ned. Hvorfor? For å finne vann. Og når den har funnet vann, så drikker den. Ja. Og det behøver den ikke å frykte om det er tørt på overflaten. Fantastisk bilde på den troende. Vi er egentlig ikke avhengig av overvannet når vi har funnet kilden. Takk og lov og pris. Til tjeneste for Gud. Og så står det her, ikke i naturlig form, men bearbeidet av kunstforstandige menn. Hva tenker jeg på der? Jo, jeg tenker på det som står i 2. Mosebok 36. Som de kunstforstandige mennene formet akasien fra busk til tabernakel, former Herren sin menighet. Det står nemlig i det nevnte skriftstedet, som du så der, 2. Mosebok 36, 2. Og Moses kalte Besalel og Oholiab og alle kunstforstandige menn, som Herren hadde gitt kunstnergaver. Herren utrustet til det også. Alle som kjente at deres hjerte drev dem, de kalte Moses til verket for å fullføre det. Det var altså noen som Gud hadde uttatt, først utrustet og så uttatt
til å gjøre tabernaklet. Og da ser du tydelig og klart, der har du akasiebusken. Hvis du ser den grønne prikken her. Her står den ute i ørken. Så ser, går vi helt til venstre der, så ser du leiren som er mønstret rundt tabernaklet. Og så får du et nærbilde her av det. Så det begynte med det. Så saget de ned det treet, eller høgde ned, rensket det for torner, og skar opp plank etter plank, og formet dette byggverket. Stolper og planker og så videre og så videre. Alt dette som vi leste stikkvis i stad. Så er det altså skjedd en forvandling med det treet. Det er utgangspunktet. Ja. Og her er det endelige resultat. Og der er vi inne på en dyrebar tanke. Sett i forhold til Israel først, så har han tatt de ut. Og de stritta imot mange ganger. Det var akkurat som et tre som er vridd, ikke sant? Det er vanskelig å få noe ut av det. Men i kunstnerens hånd, så kommer det noe ut av det. Det var det disse to kunstforstandige mennene, sjefene i, hva skal vi si, i kunstakademien hos Moses, klarte å få til. Sånn gjør vi det, og sånn gjør vi det. Og så former vi det slik. Ifølge tegningen som Herren har gitt Moses, så skal det være sånn og sånn og sånn. Og de hadde fått beskjed, pass på at du gjør det nøyaktig etter det bildet som ble vist deg på fjellet. Ikke noe slinger i valsen. Ikke noe avvik. Ikke tenk at dette er ikke så nøye å gjøre det sånn og sånn. Jo, det var nøyaktig alle deler. Og så ble det formet. Og så kan du si at som folk, så former Herren det israelske folk. Og han har ikke sluttet. Men han driver på. Og han skal forme dem helt til de blir en pryd for hans navn. Og at hele jorden blir fylt av Herrens herlighet. Som vannet fyller jorden, så skal Herrens herlighet flyte. For lov skal utgå ifra Jerusalem. Og så kan vi anvende det samme bildet over på oss den enkelte. Så kan vi jo stille spørsmålet, disse to hovedskikkelsene som blir kalt for kunstforstandige menn. Hva kan det være bildet på? Jo, det må være bildet på den hellige ånd og på ordet. Der har du de to. Sant? Og der hvor det får slippe til i våre liv, der blir det formet noe. Ikke sant? Og vi er på, for å bruke et annet bilde, vi er jo på pottemakerens skive hele tiden. Han ønsker akkurat som i Israel å forme oss til ærens kar. Og så kan du si at så er det kanskje noen torner som må fjernes der, og noe der, og noe der, sånn. Sant? Men han kaster oss ikke fra seg, som håpløse tilfeller. Nei, han gir seg ikke for at han får det produktet som han ønsker. For han har en tegning av den enkelte av oss. Og han former oss slik som han vil ha oss. Og så står vi der
Det er slutt. Og jeg vil stille spørsmålet, er det et mislykket produkt eller et vellykket produkt? Tenk, det står der at vi skal stå etter å ha overvunnet alt, og da skal han fremstille oss for seg, uten flekk eller rynke eller noe sånt. Det er det ferdige produktet. Så vil jeg avslutte med det som griper meg aller mest når det gjelder denne akasiebusken, eller akasietreet. Det er det at jeg ser at Jesus, jødenes Messias, din og min frelser, han ble født inn i denne verden som menneske. Og han ble kronet. Når han ble hengt, opphøyet, på Golgata kors, så står det at de flettet en krone av torner og presset ned over hans panne. Sannsynligvis var korset av akasie. Sannsynligvis var tornekronen av det samme treslaget. Og så kan vi i lys av dette slå opp i profeten Jesaja. Og så lese disse sterke ordene. Han ble mishandlet, og han ble plaget. Men han opplot ikke sin munn, like et lam som føres bort for å slaktes, og like et får som tier når de klipper det. Han opplot ikke sin munn. Ved trengsel og ved dom ble han revet bort. Men hvem tenkte i hans tid at når han ble utryddet av de levendes land, så var det for mitt folks misgjernings skyld plagen traff ham. Det var for folket. Det jødiske folk. Og i vers 10, men det behaget Herren å knuse ham. Han slo ham med sykdom. Når du gjør hans sjel til et skyldoffer, skulle han se etterkommere og leve lenge. Og Herrens vilje skulle ha fremgang i hans ånd. Fordi hans sjel har hatt møye, skal han se det og mettes ved at de kjenner ham, skal den rettferdige, min tjener, rettferdiggjøre de mange, og deres misgjerninger skal han bære. Så er vi alle nå inkludert, ifølge profeten og det budskap han fikk. Han er såret for våre overtredelser. Den er smertens mann. Han er kjent med smerte. Til det ytterste. Så tok han altså syndens forbannelse på seg, forbannelsens busk, ble flettet og tredd ned over hans hode. Han ble gjort til synd for deg og meg. Og ved at han gjorde dette, så har vi fått gjenopprettelse. Og jeg vil bare sitere hva Paulus sier i det kjente Romerbrevet kapittel 5. For liksom de mange er blitt stilt fram som syndere ved det ene menneskets ulydighet, så skal også de mange stilles fram som rettferdige ved den enes lydighet. Deri ligger gjenopprettelsen, både for Israel som nasjon og for hver en troende. Tornene, vi kan oppsummere, taler om smerte. Israel er et folk med en smertefull vandring. Ikke sant?
Det har varit lidelse på lidelse. Men det kommer en tid då de ska få uppleva genomupprättelse och helbredelse. Jesus blev kronad med en krans av torner. Han tog smärten på sitt legeme. I hans smärte har vi, eller på grund av hans smärte, har vi fått genupprättelse. Jesaja 53. Akasie 3 talar om fra torner till helgedom. Och det är ju det som har skett. Det är det som sker med Israel. Det kommer en tid för Israel hvor igen Herrens välbehag ska vila över det. Och det är det som har skett med dig och mig. Vi var utan Gud och utan hopp i världen. Men nu, säger Paulus, vet ni inte att dere är ett tempel för den helige ånd? Där sker en förvandling från torner till helgedom. Gud välsigne dig. Tänk att vi får vandra i denna nåde. Himmelske far, vi tackar dig för vi har fått dvelt vid ditt ord en stund. Och nu ber vi om att dessa hemligheter må bli mer och mer levande och uppenbart för oss. I Jesu namn. Amen.